Martin, hvordan har oppkjøringen vært så langt for deg i år? Nei, den har vært bra. Jeg føler jeg har fått trent godt i vinter, så det viser seg nå. Det er lurt å ha et godt grunnlag når man møter opp her, og det har gått bra. Du pratet med trenerteamet, og de er veldig fornøyde, og sier at du har tatt steg og utviklet deg bare gjennom vinteren, og det er jo hyggelig. Ja, selvfølgelig. Det er alltid hyggelig at trenerne setter pris på det de gjør. Litt trøblete fjorårssesong, så da er det deilig å kjenne at kroppen er fin igjen. Det er bra. I morgen er den siste treningskampen her nede. Tidligere har du spilt indreløper nå, nå skal du spille sentral i morgen. Er det store forskjeller? Både ja og nei. Det er jo litt mer balleinvolveringer på sentralen, så det liker jeg jo. Så sentral er en rolle jeg elsker og liker godt å spille, så det gleder jeg meg veldig til. Du har utviklet delen av spillet med også en rolle som indreløper i år, og det, responsen der har jo vært god. Ja, man må ta steg hvis man skal spille indreløper når man er vant til å spille litt lavere i banen, og prøve å komme til avslutninger og være med litt offensivt også, og det er jo moro. 2,5 uker til seriestart mot Brann, og da skal Martin være inne i første elleveren. Ja, altså, du får høre med BP, han har kanskje svaret på det, men jeg skal i hvert fall gjøre hva jeg kan for å komme meg inn der. Har laget som helhet fått jobbet godt her nede? Det er gode forhold, og det har vært sett bra ut? Ja, veldig bra. Vi virker å være i og peile inn formen bra, og sånn i dag så er det siste trening her nede, og da pleier det å egentlig være litt daft, men nå var det veldig mye energi i alle gutta, og det lover veldig bra. Du snakker bort din. Jo, takk selv.